Vanligvis har jeg ikke med så mye utstyr når jeg skal ta bilder av sånne ting. Jeg har jo den der, ja. Nei, jeg må bytte linse igjen da. Da zoomer jeg ut til ultra-videvinkel modus. Like bred som en 16 mm. Da får vi egentlig nesten akkurat like mye. Jeg tror ikke jeg kan komme så nærmest. Jeg har ikke noe mat på makro linse. Fikk jeg til og med den lille fluen inni blomsten? Ja, jeg gjorde det. Du må se. Ja, sånn. Sånn ble det. Sånn ble det.